Vår historie begynner onsdag 26. februar 1890. Predikanten Sivert Gjerde var sterkt inspirert av misjonsselskapet China Inland Mission, startet av James Hudson Taylor i 1865. Gjerde kom til Bergen på besøk til en gruppe yngre kvinner som hadde startet en misjonsforening. 12 millioner kinesere dør hvert år uten å ha hørt evangeliet, forkynte han. Dette grep kvinnene i Bergen. De mobiliserte, og en uke etter møtet ble 7 menn valgt inn i en komité som skulle arbeide med Kinamisjon. Det lutherske Kinamisjonsforbundet ble formelt stiftet 18. mai 1891. 29. september 1891 dro de første 8 utsendingene fra Norge til Kina via England og USA. Blant dem var Johannes Brandtzæg, Ludvig Johnsen og Gjertine Aarestad. Sommeren 1900 fikk misjonærene i Kina informasjon om at anarki rådet i hovedstaden Beijing. Det såkalte bokseropprøret var i gang. Misjonsstasjoner ble brent ned, tusenvis av kristne kinesere ble drept, og misjonærene ble evakuert. I denne tiden med forfølgelse opplevde misjonen fremgang og vekst både i Norge og Kina. Brandtzæg var returnert til Norge og blitt den første generalsekretæren i Kinamisjonsforbundet. Fra 1902 returnerte misjonærene til landet. Arbeidet ble utvidet, og små flokker av kristne vokste frem. Samme år ble 600 kinesere døpt av våre misjonærer. De neste tiårene var Kina preget av store politiske motsetninger, og landet ble også delvis okkupert av Japan under 2. verdenskrig. Et dramatisk vendepunkt kom i 1949. Kommunistene under ledelse av Mao Zedong tok makten i Kina. Til tross for at misjonærene ønsket å bli, var dette nå umulig. I løpet av 1950 måtte alle misjonssambandets utsendinger forlate landet. Det var usikre tider. Men avgjørelsen om å dra til andre land ble tatt, og en ny glød ble tent. Navnet ble endret til Norsk Luthersk Misjonssamband, NLM, og evangeliet om Jesus forkynnes etter hvert til flere land i verden. Siden da har NLMs utsendinger arbeidet med å forkynne evangeliet til en rekke forskjellige folkeslag. Vårt særlige kall har hele tiden vært å nå de minst nådde folkegruppene i verden. Arbeidet er i stadig utvikling og krever mye fra den enkelte utsending, både av faglig og språklig kunnskaper og kulturell kompetanse. I Japan fyller Inger stuen sin med ungdommer hver uke til engelskkurs og bibelstudie. Kurt Arild underviser på et teologisk seminar i Peru. Familien Simpson arrangerer leir og barneklubb slik at 300 barn får høre evangeliet i Narena i Mali. Claudia følger opp helsearbeidere i Vest-Mongolia. Anette er rektor på en kristen videregående skole, hvor unge får en god utdannelse og et møte med frelseren. Karen Elisabeth og Fredrik oversetter Det nye testamentet til Samako, et stammespråk i Sørvest-Etiopia. Ronny jobber med mediearbeid i Kenya. I Indonesia viser Ingrid Jesu kjærlighet i ord og handling. Hun er en av flere og flere utsendinger i Asia og Afrika, som arbeider i land der kristne blir forfulgt. Over 1500 ansatte og tusenvis av andre engasjerte mennesker står sammen i arbeidet for å utbre Guds rike. Arbeidet NLM driver i mennesket nytt håp, ny kunnskap og bedre levekår verden over. Historien viser at Gud har brukt NLM de siste 125 årene. Hvordan vil Gud bruke deg? Bli med og vinn verden for Kristus.